velkommen til vårens løpeskole. Første video ut, og hva er vel mer naturlig å starte med enn oppvarming? Jeg vet at veldig mange av oss bare snører på seg skoene og legger i vei. Er vi litt bevisste, så kanskje vi begynner litt pent. Men er det nok for å få en bra løpetur? Og hva med skadeforebygging? Vi skal se litt på det i dag. Start oppvarmingen med å jogge rolig i et par minutter først. Stopp så opp og start med tårulle. Rull fra hælen og opp på tå. Og fokus på at du faktisk ruller over hele fotbladet ditt, sånn ca. 20 ganger. Målet med dette her er å sette i gang muskulaturen i foten og aktivisere leggene. Deretter skal vi få litt bevegelighet i hoftene. Ta tak i foten din og trekk ankelen opp mot hofta. Gjerne vinkle kneet litt nedover, så du kjenner det strekker bak på rumpa også. 10 ganger holder. Så flytter vi fokus til overkroppen, noe som veldig mange glemmer når de skal ut og løpe. Veksl her mellom å skyte rygg og strekke brystet frem. Overdriv bevegelsene, sånn at du virkelig kjenner at det tar godt i bryst og rygg. 10 ganger av denne også. Så går vi over til en lett strekk av hofta. Bøy i begge knærne og skyv hofta fram. Hold her i sånn ca. 10-15 sekunder før du kommer ned i en dyp strekk. Sett kneet ditt ned på bakken, og så skal du rotere overkroppen fra side til side. Vi tar 10 ganger på det ene beinet. Før du bytter bein. Lett strekk først, bøy i begge klærne, skyv frem hofta. Så kommer du ned i den dype strekken. Kikk opp mot hånda di, og her også gjerne kjenn at du strekker i brystet. Litt sånn tripping på stedet for å få i gang beina. Og så er det bare å løpe i vei.